Hallo, Ken Robert fra Life on the Go Film her. Vi har hatt stand på Market Remix i år, og vi har hatt en konkurranse som heter Vinn en film. Oppi her så har vi alle konkurrentene, eller dem som deltar, og jeg skal trekke en lapp. Sist gang vi hadde en konkurranse og trakk en lapp, så ble jeg utfordret til å stå på hendene av Sølvi. Takk for det, Sølvi. Trenger jeg si noe mer? Vil du stå? Bare løft det. Hva gjør han nå? Gjør noe! Hva har han da? Ja, ja! Vet du? Vinneren av Vinn en film denne gangen er Handelshøyskolen BI, og den lappen er levert inn av Rikke Selin Sunde Midtun.